Folk spør meg hva jeg rapper om, hva greia mi er. Pleide å rappe om å rappe, men jeg er lei, jeg er der. Føler meg ferdig, må være hans. Spytter jævla kjapt og rymer jævla masse stavelser. Hva jævla gang. Hva gjør den fyren med en 7, hæ? Jeg kan få det mer enn det. Hvor lite skal til for folk å etablere seg? Livsstilen din er så smur og så clean. Du sitter der med en sikkerhet som skulle vært min. Til å bli så stor som deg. Det jeg kaller multis er bare ord for deg. Skulle ønske jeg løp, gikk fucking stor som deg. Om min kasson drar deg til grunne, kan du alltid bo hos meg. Du har faktisk slept om siden alle propper på med piller. Hvis jeg kunne vekke av folk, ville jeg kjøpt stokker med noen liljer. Stått på gata i sokker og noen filler. Ville sagt de forbipasserende, ei, stopp og stå stille. Hør på plata til Martin, eller bli fucka opp med kniver. Når vi prater så føler jeg at du skoler en kid. Hører ordformuleringene dine og doper meg blind. Som en perfekt kombinasjon av roser og vin. Det at du rapper tilbake til meg, du fucking kroner meg pins. Prins. Etter dette kan du velge mellom koner og kids. Skal nedbetale deg med pins og mange poser med weed. Og så skal jeg skjenke deg til vi oser av sprit. Blir så fulle at vi loker med stolen etter å loka med spi. Før det blir nash med noe bardrikk jeg har fått klora meg til. Noen har cola og slik, noen har sjofa og kif. Du må tenke at det blir så bra som jeg tror det blir. For det er min fremtidsplan som jeg kaller en koselig tid. Altså, det her er jo ikke noe særlig behagelig å si. Men den der snekker-homo-swag-greia kan ikke bli noe varig alibi. Altså, du er så mye mer enn det. Du har erfaringer fra krig. Du har forklaringer på tid. Alle svarene du kan gi. Du kan male som Dali, da salto bakover på ski. Er begavet på alt fra begravelsestale til magi. Og de siste 3 dagene har han hatt fri. Da laget han både mal og strategi for en ansvarlig anarki. Og av alle skis til vi, har du varisk poesi. Det er faen ingen tvil, ingen vits å se an. Du burde bare hete Sti. For du er stien jeg vil følge gjennom tiden min i mørket. Så jeg er klar når jeg en dag får en familie å forsørge. Er foreløpig lagersjef, men Stevie blir noe større. Du er strålende som sola i mitt liv. Gir du så mye av deg selv at jeg og Anna for tiden sliter med tørke. Jeg ser opp til deg. Jeg er sjalu, som det ble lottoseier til bru. Ingen kan stoppe deg. Ikke snu. Jeg får ikke nok av deg. Vil ha 7. Og stilen du bruker når du battler er eksentrisk. Når jeg og gutta drar røverhistorier, er alltid an for jeg har fått lengst fisk. Så jeg håper du får det fint,
og bli kvitt din omfattende bitterhet. Gud ga deg en kjip barndom, og ha fortsatt dårlig samvittighet. Jeg tenker nesten er nok. Du tenker det beste er nok. Du presser ikke rester og tenker det er flott. Du svetter og du mekker noe rått. Jeg brekker noe brekt jeg, og kaller det kunst. Vi kan sitte seriøst og prate lenge. Du vet hvordan hatet kjennes. Du vet at man får ikke en røst ved å bare stemme. Du vil ikke hatet venner, heller mistet taleevnen. Martin, du har tyngden som en elefant. Martin, du er elegant. Hjernen din er så briljant at i etterkant vil du bli omtalt som en litteraturgigant. Det er sant. Han lager bare kunst, han er ikke noe bry med det. Men en ting med Martin er at han hater systemet. Og han vil aldri si det selv, men Martin var faktisk millionær. Men han følte det fælt, og det var ingen organisasjoner han stolte på eller kjente til, så han samlet bare alle pengene i en høv, han og brente de. Det finnes nok penger i verden som gjør at vi har mistet oversikt, men å klare å se det krever et reflektert overblikk. Ja, og Martin følte at det var noe feil med han, så han gikk til legen, ikke sant? Vi kan alle føle mangler. Men Martin ser på legen og sukker litt og sier, problemet, Martin, det er jo alle andre. til og med tannlegen er godt fornøyd med deg. I hvert fall tidligvis, for tennene dine ser helt jævlig ut, men du er så veldig trivelig. Det er så mye positivt om deg som jeg overhører. Fra køen på dagligvaren til alle slags gatehjørner, du er et levende bevis på at man ikke må være piccolo for å åpne dører. Stian gjør hva faen han vil. Det inspirerer meg. Selv beglodd han hel barnehage, bader han og dama naken i fontena utenfor Nasjonalteatret. Og det krever mot. Er som litt vodka i en billigpils. Ikke bare. Og av alle skis til vi, er du flinkest til å belyse det alvorlige samfunnsproblemet incest. For du har mange linjer om sex med familiemedlemmer, og det er funny shit, selv om det ikke er real eller stemmer. Men mange kids er utrygge i sine hjem. Og før du kom hit, kan ingen her å si noe for dem. Selv tidligere offre som får såret rivet opp igjen, har en side i seg som bare har lyst til å gi deg en klem. Norsk folkeopplysning! Gi en stipend. Du er hvit, streit, har fint smil, så tenker du klart. Du har bevist deg flink som leder og som venn og soldat. Du sier noe i en battle, for du vender totalt og står like bastant her neste gang og mener noe annet. Du kunne ha blitt en amerikansk presidentkandidat. Og din forrige komplimentbattle er din beste battle. Det sier en del om din karakter. Uten din forrige komplimentbattle som inspirasjon, hadde ikke jeg klart å skrive noe mer. Jeg tenker alltid på din forrige komplimentbattle, når jeg smiler og ler. Når jeg ser på din forrige komplimentbattle, så er det på en måte et lite snev av meningen med livet jeg ser. For ingen har samme dedikasjonsnivå som Amfia. Siv Jensen kunne ikke engang ha matchet driven om det var Amfia-tid. Si fram du trenger litt mat da. Men faen, du trenger litt mat. Fordi det skal rinne på neste som jeg skal si nå. Og det er at du er så mye bedre enn en amerikansk, som du sa, presidentkandidat. Ja. Det er helt riktig. Jeg er god på punch. Veldig god. Fordi det er stortingsrepresentanter. Jeg er klart de brister. De er bare kvister. Du gjør det bra med tvister. Du har evnen til å få ord, mat i bilder. Du kunne når som helst blitt statsminister. Og det er, mange ser opp til deg, og det er lett å finne flere. Jeg vil ikke klart å simulere, men du er jævlig dyktig på å diskutere. Plutselig ser vi deg på TV utenforstående, synes det er vanvittig. Det er ikke noen menn her. Alle barneskoler skal obligatorisk graffiti. Det er lurt å tenke langsiktig, så gym, det blir breaking. Jenter kan velge mellom twerking og shaking. Det blir for mye skole, så da onsdag blir da helgen starter. Musikktimene blir, la meg spesifisere, scratching, men med LP-plater. Salg og service.
skal hete Pimpen Hose. Økonomi, det skal hete melking. Etikk og moral, det skal hete kjeltring. Naturfag skal hete chemicals and measuring. Og heimkunnskap skal hete cook and bake. Og så har du sist, men ikke minst, kunst og håndverk skal hete pack and stack. Pack and stack. Du har evnen. Ja, jo, og jeg tror at dere politikere ikke kan komme opp med noe lurere, så jeg tenker at det allmennfag kan hete kuksugere. Du er så bra. Det er du. Men du er, jeg skal si, at det... Faen altså! Det går helt fint, da. Ja, det er bra. Men jeg må ha det siste, ass. Kom. Faen, da. Vent litt, da. Vent litt, da. Halvete. Faen, ass. Det står helt stille i munnen. Og det politiske er helt kuksugere. Du ville, ja, du ville fått NAV. Du ville fått NAV til å gitt betalt til diktere. Alle bildene du viser, ingen kunne malt det riktigere. Ingen bar seg bittere. Ingen er ivrere, livrere. Det jeg prøver å si, bortsett fra Choke, er at du har viljen og engasjement til å styre verden. Men hiphopen er klart viktigere. Du må ikke stresse over den choken som at det var noe feil. Eneste grunn til at jeg aldri har choket er fordi jeg ikke kan gjøre det like bra som deg. Så Stian har mye å gjøre. Han er lageransvarlig, men takler fint det enorme stresset som gnager inn daglig. Og da er det rundt den som kaller han snekker. Selv kaller han det ydmykt, hobbybasert hamring og saging dager han har fri. Men så rebellerer du liksom litt samtidig. Må være vanskelig. Ha ansvar i et firma du lot meg få være ansatt i. For Amfia, trivelig. Hadde han ikke hooket meg opp med lagerjobb, hadde jeg vært støkk i kassa på Rimi. Så jeg møtte opp tidlig, på ettermiddagen, og jobbet innmari ivrig. Hele kvarteret frem til lunsjpausa jeg røyka weedy. Så fikk jeg sparken på tampen av januar. Helt ubegriplig. Neida, Stian. Jeg fikk ikke sparken. Jeg fikk bare fritid. Og rap-tekstene sine, de er Stian faen meg really. Så real at jeg har liksom lyst til å bare gi deg Martini. Han var sjefen min et halvår, men han føler som en barndomsvenn. Jeg har prøvd, men aldri klart å spise en kebab uten at han siden har spandert den. Så har du et mål, gå for en nåde. Kanskje du angrer, men stå på, du er rå. Du har ikke håret mitt. Langt igjen. Han betaler gladelig tannlegen min. Jeg har mer høl enn tenner. Og selv om dette skjer når jeg selv knapt har et øre, trenger ikke det nødvendigvis bety at Stian kjøper venner. Han er sjef. Han gjør ikke jobben sin skikkelig om han ikke sløser penger. For Stian er en trivelig fyr som gjerne river i en drink. Det kan jeg skrive under på. Som den oppsigelsen jeg fikk.